Hei, du som har koblet deg på her og skal høre på meg spille nå. Dette er en hilsen til deg, som jeg savner å møte på gudstjenester i Gjelø kirke og spille for. Og ikke minst savner jeg å møte deg på onsdagstreffene, som er så hyggelige. Og det stykket jeg skal spille for deg, det har jeg antagelig spilt for deg før, men jeg vet at mange synes det er vakkert. Det er filmmusikk av Ennio Morricone. Det er titelmusikken fra en berømt film som heter Cinema Paradiso, som er italiensk, og som er så fin at den vant Oscar for beste utenlandske film i 1989. Thank you.
Tusen takk for at du hørte på.